sånn som det der for eksempel, så det en åpning. Jeg bare så plutselig nebben, unnskyld. Jeg du har ikke sett dem før, nei? Nei, jeg har sett liksom bare brunfargen. Åja. Ja, og nå plutselig ser jeg at det nebb. De der. Jeg har lært så mye mens jeg har vært her på Helgeland. Jeg har lært at gråspurvene bor nært mennesker, og de bor I Norge hele året, sånn at forskerne har lett for å følge med på dem. Og så setter de noe som heter ringmerking på gråspurven, og det gjør at de kan følge med på kospurv som flytter fra en øy til en annen øy. De tar blodprøver av spurvene, og I blodprøven så kan de lese DNA-koden som I arvestoffet til gråspurven. Da finner de ut hvem som I slekt med hvem. Nå som jeg har lært så mye, så skal jeg faktisk få lov å være med og gjøre feltarbeid. Jeg og Henrik skal klatre høyt opp under et låvetak for å hente gråspurvunga som vi skal ringmerke, mål og vei. Ja, og ta blodprøver. Ja. Herlig! Da vi klare. Da vi redde. En ting til som vi, det lurt å ha på seg forresten. Ja. Det hjelm. Ja, det godt poeng. Se deg på den slynga som henger her. Ja, det bra med hjelm. Derfor har man hjelm. Det viktigste å ikke få dunke hundet sitt, egentlig. De ligger der. Det stikker opp to små nebb der, ja. Der ser du spurvunga. Nå ser du den, sant? Da var det 4 unger der sist, så hvis du jeg klar til å ta imot, så skal jeg prøve. Og så ta imot som I her? Ja, og da kan det hende at du må lukke opp på sånn, hvis det begynner å flakse litt. Ok. Så ser vi at det begynner å bli. Der. Sånn, takk. De nesten sånn de kunne hoppa ned og flaksa. Da går vi litt. Men min posen her nå, den tar vi med oss videre rundt, eller går vi ned med den først? Nå går vi ned med dem, og så ringmerker vi og måler og sånt, tar blodprøve, og så putter vi den tilbake, og så går vi til neste reir etterpå. Vi har hentet 4 spurvunger under fjøstaket, og nå skal vi ringmerke dem og ta prøver. Jeg håper at jeg husker alt Emily, Charlene og Våga har lært meg om hvordan det gjøres. Nei, jeg for bred. Ok. Hvordan kom dere ut? Hva gjorde dere? Sånn, da skal jeg begynne å måle tarslengden her. Lengden på det beinet der. Mm. Og det sier noen ting om hvor stort skjellett denne spurven egentlig har inni kroppen sin. Mm. Så det måler vi med et sånt spesielt skyvelær. Og så setter jeg på ringa. Først metallringen. Da sjekker vi at det stemmer. 224 slutter nummeret på. 224, stemmer. Da det viktig å passe på at den ringen sitter godt, med at det ikke noe sprekk her og noen skarpe kanter og sånt. Og så skulle vi ha mørkeblå over. Mm. Og så passer jeg på at den kan snurre rundt på tarsen sånn her. Og så var det på høyre. Rød først, og så lilla under her. Sånn, da vi ferdig med fargeringa. Mørkeblå over metall på venstre, rød over lilla på høyre. Riktig. Og så måler vi vingelengden. Den ser jeg skrive rett ved siden av tors her, ja. Da var den 53. 53. Da tar vi vekta. Den står... Der! Og da har vi en sånn påse som vi bruker. Det kan se litt stygt ut, men vi har åpninger I hjørna nede I påsen der, slik at man får luft. Og så går det ganske fort. Vi bare putter spurvungen opp I påsen, og så henger vi den I vekta. Og så ser vi at her det 26,6 gram.
Når vi vet hvor stor og sterk eller små og svak ungene så er det viktig at det sammenlignes med hvor nært I slekt foreldrene eller om de ikke I slekt I det hele tatt. Blodprøve neste. Da var det den vena som går tilbake her, som vi skal stikke et lite høl I. Så venter vi til at det en passe stor dråpe som her. Og så samler vi opp den I kapillærrøret, sånn her. Og så tar vi fugleplasteret på. Så det viktig å ha på lokket på blodprøverøret. Og det lå vi her. Mm. Skrus på. Ja. Riste. Og så rister du det. Det når vi skal få ut det som heter DNA, eller arvemateriale fra blodet. En sånn liten blodprøve kan brukes til veldig mange genetiske analyser på labben I Trondheim. Jeg har jo lært at det viktig å være nøye når man forsker. Så alle blodprøvene merkes med de unike kodene til spurvungene. Nå tok jeg sikkert teip for 10 glasser, jeg omtrent. Så det ble godt teipet fast. Det bra. Nei, men det viktig at den etiketten sitter fast, for ja. At her står det jo hvilken fugl som vi har blod fra. Ja. Så det veldig, veldig viktig å vite. Ja. Da skal vi putte dem opp til reiret sitt. Sånn at foreldre kan fortsette å mate dem. Vær så god. Takk. En pose med spurvunga. Ja. Og det litt viktig å passe på at når de såpass store da, at de ikke hopper av gårde. Og som regel så de jo vant til å ligge nede I sitt reir her nå. At de liksom tenker at, oi, det var jo min. Det lukta det igjen. Ja, her var jeg jo akkurat I stad. Her blir det mer trygt og fint, og mamma og pappa kommer med mat. Sånn. Så den siste. De ligger og gjemmer seg der nå. Håper at de skal være helt usynlige, og de jo ganske usynlige. Er det derfor de så stille? Mm. Altså, det er vanskelig å se dem hvis de ligger helt stille. Men jeg har jo vært så opptatt av å lære om forskning og feltarbeid, at jeg nesten har glemt at gråspurven superhelt. Nå skal jeg endelig finne ut av hvordan gråspurven hjelper til å redde trua dyrarter.